Hei, folkens! Hallo! Har dere sett hvor mange venner Bingo og Rolly har? Venner i alle størrelser og former. Men det mest fantastiske er at de alle er unike. Guten Tag! Det er fordi alle sammen er forskjellige raser. Elementært, min kjære Rolly. Derfor skal vi leke detektiver i dag. Og leke en lek der vi prøver å finne ut hva slags type hunder vennene våre er. Dette er et mysterieoppdrag. Vi starter først med noen hint, og så kvitter vi oss med de alternativene som ikke passer. Helt til vi har funnet riktig hund. Og da får vi vite hvilken rase den hunden hører til. Detektiv Bingo og detektivhjelperen er på saken. Følg nøye med på hintene. Aktiver valpøyne! Bip, bop, bip, bop, bop, bip, bop. Den første hunderasen jeg er ute etter er stor. Vakthunden og brannstasjonhunden ser store ut. Så vi kan utelukke de små vennene våre denne gangen. Skal vi se på neste hint? Denne rasen er hvit med sorte prikker. Alle sporene peker mot én. Spor, klu, sjon. Ok, detektiver. Hvilken hund er det? Bra jobba! Brannstasjonhunden. Og den er en dalmatiner. Knallbra jobba! Dalmatiner er alltid klare til å hjelpe. Så, du er trygg hos meg, lille venn. Dally til unnsetning. Det var vel lett, ikke sant? Det var lett, ja. Vi går videre til det neste. Nå ser vi etter en hunderase som har liten snute. Det er humor. Og hunder i denne rasen liker å tygge på alt mulig. Hvem av vennene våre har en liten nese? Kan det være Buster? Eller Bingo og Rolly? Men hvem av dem liker best å tygge på ting? Se nøye etter. Jeg takler ikke spenningen. Det er Buster. Godt jobba! PTTB! Og Buster er en bokser. Og jeg liker alt som kan tygges. Boksere elsker å tygge på ting. Ok, detektiver. Det stemmer, fetter. Gi meg labben. Den neste rasen er et stort mysterium. For denne hunden har hjul på potene. Den er elektrisk. Og har mange skikkelig kule dingser. Står det for noe som vidunderlig, inderlig, livaktig og intelligent even? Det høres jo helt ut som deg, Buster. Hva tror dere? Kan det være en av hundene vi ser her? Tenk dere nøye om nå. Selvfølgelig ikke. Det er egentlig kun én hund som passer til den beskrivelsen. Og det er Arf. Robothunden som er med Bingo og Rolly på eventyrene deres. Arf vil gjerne hjelpe. Bra, detektiver. Nå er det like før vi får avslørt de siste rasene. Så hva er det vi venter på? Hundene i den neste mysterierasen har ører som henger ned. Fortsett. Ja, mange av vennene våre har faktisk ører som henger ned. Eller hva? Buster, Bingo og Rolly, brannstasjonhunden. Men hundene i denne rasen har også veldig logrende og veldig, veldig krøllete haler. Greit, har dere løst det? Så klart dere har. Bingo og Rolly. Og de er to små mopser. Hvem sin hale er det som skygger på sola? De er veldig nysgjerrige. Og uansett hvor de er, så slutter aldri de små krøllete halene deres å logre. 1, 2, 3. Logrer den? Jepp, det er min. Og nå er det bare én mystisk hunderase igjen å oppdage. Disse hundene ser alltid veldig seriøse ut. Det er fordi de har spisse ører og snuter. Hva? Det kan ikke være noen andre enn det er selvfølgelig vennen vår, vakthunden. Ålreit, hold på halene. Sikkerhetssjekken. Og den er en dobermann. Selv om en dobermann kan se veldig seriøs ut, så er den faktisk en ordentlig luring. Gressjekken, takk og kos dere inne. Og det må jeg si, jeg elsker den hundesjampoen. Tusen takk. Sånn, da har vi allerede løst alle mysteriene. Brannstasjonhunden er en dalmatiner fordi han er hvit med sorte prikker. Buster er en bokser fordi han elsker å tygge på ting. Arf er en robothund med masse dingser. Bingo og Rolly er et par små mopser med logrende, krøllete haler. Og vakthunden er en dobermann med veldig spisse ører og en spiss snute. Du løste jo mysteriet. Du er en knallgod detektiv. Jeg erklærer dette oppdraget for utført. Vi ses på neste eventyr, venner. Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.